Som dere kjent med, så har det vært en svært alvorlig hendelse her på Kongsberg i kveld. Og jeg kan da dessverre bekrefte at det er 5 drepte personer og 2 som er skadd. Den ene av de skadde er en politimann som oppholdt seg i butikken der dette forholdet skjedde, på sin fritid. Han er nå på sykehus, og det er også den andre skadde personen. Videre at det var klokken 18.13 at politiet fikk flere meldinger fra personer i Kongsberg sentrum om at en person beveget seg da rundt med et våpen. Dette våpenet skulle være da en pil og bue. I tiden fra politiet fikk meldingen og kom til stedet, og til han ble pågrepet, var uoversiktlig. Mannen ble pågrepet klokken 18.47, og det tok altså noe tid fra vår første patrulje var på stedet til han ble pågrepet. Nærmere beskrivelse av hendelseforløpet vil vi komme tilbake til når vi har bedre oversikt over det som skjedde. Det jeg kan informere om er at under pågripelsen så avfyrte politiet varselskudd, før gjerningspersonen da ble pågrepet. Det sier seg selv at dette har vært en svært alvorlig og omfattende situasjon, og den preger naturlig nok Kongsberg og de som bor der. Både de som bor i tilknytning til områden det har skjedd, men også hele lokalsamfunnet er rammet av en sånn hendelse. Og ut fra de opplysningene vi har nå, så er det fortsatt kun en person som har utført disse handlingene alene. Med tanke på hendelsesforløpet, så er det fortsatt naturlig å vurdere om dette er en terrorhendelse. Den pågrepne er ikke avhørt, og det er derfor for tidlig å si noe om hva slags motivasjon og intensjon vedkommende hadde.